Regina har vært gift i 12 år med en mann ved navn Francisco, som var enkemann og hadde 2 barn fra et tidligere forhold. Barnas mor døde av en terminal sykdom. Et år senere møtte Francisco Regina og forelsket seg i henne. De giftet seg og nøt et lykkelig liv sammen, delte ekte kjærlighet som mann og kone. Imidlertid aksepterte ikke Franciscos barn, Vera og Carlos, tilstedeværelsen av en fremmed som tok morens plass. Til tross for dette tolererte de henne av respekt for faren, selv om følelsene deres alltid var høyt oppe. Regina prøvde alltid å komme nærmere barna, men de ignorerte henne og ofte irettesatte Francisco sine barn for denne oppførselen. Han aksepterte ikke deres holdning og irettesatte dem alvorlig. Til tross for dette prøvde alltid Regina å roe situasjonen mellom ektemannen og stebarna, og av kjærlighet til Francisco, tålte hun barnas humørsvingninger. Dessverre, i det 10. ekteskapsåret, ble Francisco diagnostisert med kreft og ba sine barn og Regina om å være ved hans side på dødsleiet. I sine siste øyeblikk uttrykte Francisco all sin kjærlighet til Regina og ba henne om å ta vare på barna hans. Barna støttet Regina og hjalp den sønderknuste kona, som ble knust av denne prøvelsen livet presenterte. Francisco innrømmet at hans eneste anger var å ikke gi Regina en egen sønn, da han hadde gjennomgått en uopprettelig vasektomi. Etter en stund tok den kreften Francisco. Barna var triste, men Regina var fullstendig knust av hennes store kjærlighets uventede bortgang. Imidlertid hadde hun ingen anelse om overraskelsen som ventet. En måned senere avslørte Carlos og Vera sine sanne hensikter. Med et kaldt blikk sa Carlos til stemoren sin: «Pakk tingene dine og gå herfra. Du ble bare tolerert her på grunn av faren vår. Nå som han er borte, kan du ikke lenger regne med beskyttelsen hans. Han kan ikke lenger beskytte deg. Du er ikke lenger en del av denne familien.» Overrasket utbrøt Regina: «Hva sier du, Carlos? Har du blitt gal?» Og Vera, med et spottende smil, svarte stemoren: «Vi har aldri akseptert at du tok morens plass. Du skilte vår far fra oss og fjernet vår mor fra hjertet hans. Nå, gå!» Opprørt svarte Regina: «Siden når har dere begge byttet fornuften for galskap? Jeg var gift med faren deres, og jeg har mine rettigheter.» Carlos, uten samvittighet, bekreftet: «Faren vår signerte dokumentene som overførte huset til vårt navn. Som barn er vi de rettmessige arvingene. Han trodde at vi ville ta vare på deg, og han kunne aldri forestille seg at vi ville handle mot hans vilje. Nå har vi ingen forpliktelser overfor deg. Du har 10 dager på deg til å pakke tingene dine og forlate dette huset.» Vera supplerte: «Akkurat, frue. Begynn å pakke koffertene dine og dra herfra. Dette huset er vårt, og du er en fremmed her.» Regina var sjokkert over sine stebarns frekkhet og kulde. Hun kunne ikke tro at hun hadde viet år av sitt liv til dem, og slik takker disse 2 uhøflige barna henne. Regina prøvde å kjempe for sine rettigheter, men dokumentasjonen var lovlig og gyldig. Det var ingen alternativ. Hun aksepterte de 2 unge opprørendes beslutning og forlot huset uten å se seg tilbake. Vera og Carlos feiret og trodde at de hadde blitt kvitt Regina. Imidlertid kunne ikke disse unge opprørerne forestille seg hva livet hadde i vente for dem. Regina bestemte seg for å ikke gråte eller kaste bort tiden. På egen hånd bestemte hun seg for å søke jobb. Ved 38 års alder, på høyden av hennes middelaldrende og skjønnhet, ville hun ikke stå stille og sørge over bortskjemte og uhøflige barn som ikke visste å verdsette hennes offer og kjærlighet. Hun bestemte seg for å gå videre. Regina hadde en grad i administrasjon og ønsket sterkt å jobbe, men hun hadde lagt dette drømmen til side da hun giftet seg med Francisco og bestemte seg for å ta vare på barna og mannen sin. Imidlertid begynte hun å jobbe som sekretær i et selskap og bestemte seg for å gå videre. Carlos og Vera brydde seg ikke om Regina og brydde seg ikke om hvordan hun hadde det. Så møtte Regina Felipe, eieren av selskapet. Felipe var en moden, elegant, vakker og raffinert mann på 40 år. Regina var Felipes sekretær. Da han så henne, den modne, vakre og intelligente mannen, vennlig ba han henne om å bli på kontoret hans til sent på kvelden. Imidlertid var Felipes virkelige hensikt å komme nærmere Regina, for siden han så henne første gang, begynte han å føle seg tiltrukket av henne. Til tross for å aldri ha giftet seg eller hatt barn, ikke på grunn av mangel på vilje, men på grunn av overarbeid og ansvar overfor selskapet, innså Felipe at han hadde kastet bort mye tid bare på arbeid og yrkesansvar.
Han ønsket å ha et eget personlig liv. Allerede rik og innflytelsesrik, bestemte han seg for at han ønsket å elske, være lykkelig og stifte en familie. Og den dagen kom endelig. På det tidspunktet ga Felipe sitt hjerte til Regina med kropp og sjel. Så samlet Felipe mot til seg og bestemte seg for å invitere Regina med på kino om kvelden og ha det. Regina, rørt og overrasket, aksepterte Felipe sitt forslag. Etter 2 måneder med forberedelser var alle glade for at dette 40 år gamle paret hadde funnet kjærligheten. Under feiringen overrasket de gjestene med en utrolig bryllupsdans. Ikke lenge etter ble Regina gravid, noe som gjorde Felipe strålende lykkelig ved tanken på å bli far. I en alder av 40 år fødte Regina et søtt tvillingpar, noe som brakte enda mer glede og styrket parets kjærlighet. Emosjonert sa Felipe: «Regina, du gjør meg lykkelig. Du er kvinn i mitt liv. Uten deg ville livet mitt vært meningsløst. Du og våre barn er alt jeg har.» Med et smil på ansiktet svarte Regina: «Ro deg ned, la oss nå leve og være lykkelige. Jeg elsker deg også.» Felipe, Regina og Felipe jobber og tar med seg barna på jobb, og forblir sammen og dedisert til sin kjærlighet. De elsket hverandre dypt, de var svært dedikerte foreldre til sine små barn. 5 lange år senere er Regina og Felipe hjemme, på en fridag, og nyter familiemomentet med barna. Plutselig banker noen voldsomt på døren. Overrasket går Regina til døren og åpner den, og til hennes overraskelse ser hun 2 spøkelser fra fortiden som hadde vært glemt og forsvunnet fra livene deres, Carlos og Vera. De vekker gamle minner hos Regina. Begge ser elendige, skitne og nedslitte ut. Rasende over å se dem igjen foran seg, utbryter hun: «Dere 2 her? Hvordan fant dere meg og hva vil dere? Jeg trodde aldri jeg skulle se ansiktene deres igjen, og hvordan tør dere å komme til meg?» Med så mye mot, ber Carlos, med en flau og sjenert mine: «Vær så snill, vi trenger hjelpen din, fru mor. Vi mistet hjemmet vårt etter å ha tatt opp et veldig dyrt lån i banken. Vi klarer ikke å betale, rentene har bare økt, banken tok huset vårt, vi har ingen steder å dra. Kan du hjelpe oss?» Vera, også sjenert, legger til: «Vi er nedgravd i gjeld og har mistet alt. Bare du kan hjelpe oss. Du er vår mor.» Idet hun hører den gamle Carlos henvende seg til henne som mor, etter lang tid med å innse at de aldri kalte henne det da hun var gift med Francisco, føler Regina seg indignert over deres frekkhet og sier: «Hvordan tør dere å kalle meg mor etter alt dere har gjort mot meg? Jeg er ikke deres mor. Jeg ønsket å være venn med dere og ble avvist. Jeg trodde aldri jeg skulle se dere igjen, og særlig ikke på denne måten. Dere er 2 tapere.» Felipe, som var med barna sine, hørte diskusjonen mellom Regina og de 2 unge og nærmet seg døren og spurte: «Kjærlighet, hva skjer og hvem er disse 2 personene?» Regina svarte mannen sin: «Felipe, min kjærlighet, husker du da jeg fortalte deg at jeg var gift og at min avdøde mann hadde 2 barn som kastet meg ut? Disse 2 er de 2 personene, som du sa, da du så dem.» Felipe sa: «Så er dere de 2 sta og dårlig oppdragne barna som jaget Regina bort og lot henne være alene?» Livets ironi. Carlos, gråtende, sa: «Mamma, vær så snill, tilgi oss. Vi lider under konsekvensene av våre handlinger, livet straffer oss allerede. Vi vil gjøre opp for oss og bli en familie igjen i dag. Se på oss, vi er på bunnen. Vær så snill, hjelp oss, mamma, du kan ikke forlate oss, vi er barna dine.» Regina blir irritert over situasjonen og gjentar: «Ikke kall meg mamma, jeg har sagt at jeg ikke er din mor. Jeg har virkelig barn nå, jeg giftet meg med en fantastisk mann, jeg har min egen familie og mine egne barn. Dere er bare tidligere stebarn. Jeg ønsket å ha dere som mine egne barn, men dere aksepterte meg ikke. Nå er det jeg som ikke vil ha dere i livet mitt. Imidlertid, av hensyn til min avdøde ektemann Francisco, som alltid behandlet meg godt og elsket meg ubetinget til slutten av sine dager, skal jeg anbefale dere begge for å jobbe i hagen til en venninne av meg.» De 2 ungdommene prøvde å unnskylde seg på forskjellige måter, men fant ingen løsning. Et øyeblikk vurderte Regina det på nytt og sa: «Jeg kan tilgi dere, for jeg ønsker ikke å bære nag i hjertet mitt. Men å akseptere dere tilbake i livet mitt, aldri mer. Jeg har allerede bygget mitt eget liv, prøv å gjøre det samme med deres.» Felipe tilføyer:
Dere er unge. Dere tok denne avgjørelsen, og må takle konsekvensene. Jeg vil sende dere til adressen til min kones venninne, og her er litt penger for å klare dere en stund. Og kom ikke tilbake hit, jeg vil ikke ha disse stebarna som forstyrrer ved inngangen til huset mitt. Carlos og Vera, de to ungdommene, ble veldig triste og beklaget stemoren sin for en selvopptatt ønske og en liten kjærlighet. De to ungdommene insisterer på å få en tilnærming til sin tidligere stemor, men Regina sto fast ved sin beslutning. Imidlertid, med tiden, av medfølelse, bestemte hun seg for å gi opp til stebarna som gartnere i ektemannens selskap. De jobbet i selskapets hager, og Felipe så dette som et tegn på medfølelse fra sin kone, men sa til ungdommene at de skulle jobbe og skape sitt eget liv, med betingelsen av å ikke nærme seg Regina, hverken ham eller hans barn. Carlos og Vera jobber i selskapets hage og prøver å skape sine egne liv. Felipe og Regina lever lykkelig, i fred, med sine barn, og nyter sin lykke. Denne historien reflekterer at vi aldri bør avvise noen som er villige til å gi sin kjærlighet, omsorg og tillit. Ikke alle steforeldre er onde, for det finnes de som er nesten som far og mor, og disse må respekteres og verdsettes. Hvis du likte denne historien, del din mening i kommentarene, og selvfølgelig, gi oss en like og abonner. Aktiver varsellampen for å ikke gå glipp av noen videoer. En stor klem og vi ses snart.